Ja. Vad jag ska dela. Jag tänkte jag kunde dela något av det jag har ja, vet inte, slags uppenbaring. Fordi ja, i sånt det Solfrid snakket om i går formiddag, det hun tok opp det i oppenbaringene og oppenbaringen om om menigheten i Laodikea. Ja. Ja, kan ikke navnet. Nei, samme det. Ja, det det å være lunken. Jeg har alltid tenkt egentlig så har jeg vært lunken. Jeg for å være helt ærlig. For jeg har lyst til å bli mindre lunken. Fordi det, altså det et alvorlig, vi leker jo ikke kirke. Det alvorlig det vi driver på med, det helt seriøst, det folk som dør. Det handler om, om rett og slett liv og død. Det, det folk som lever hele livet sitt i sånn, ja ja, slik går noen dager. Ja. Det folk som lever i egentlig slaveri utenom at de vet det. Ja, sant. Og det er noe vi må kjempe imot. Og da kan man ikke sitte inn i, inn i kirka og late som man har fått det. Og si, ja ja, vi har det bra. Vi har det bra. Vi er kristne, vi vil bli frelst. Det er ikke sånn, sånn budskapet er ment. Det er ikke ment som at vi skal, vi har fått det, og da, da er vi trygge. Det er ikke sånn det skal være, det er sånn at vi skal, vi har fått det, og skal vi gi det videre. Fordi verden rundt oss trenger det. Og, og da, da er det viktig at vi, en, leser, får tak i sannheten, og, og to, at vi forstår det, at det ikke bare blir ord som ja, ord, bare ord som ikke som går bare inn og ut. Men at vi forstår det og, og får det inn, inn på en måte som der vi liksom begynner å se sammenhengen, og da må man da kan man ikke bare lese og så bare ja, det var noe fint, da har jeg lest ordet for dagen og da kan jeg gjøre alt det andre jeg gjør. Da kan jeg ta oppvasken. Men det handler om at man liksom man leser, og så hva var det som stod? Hva stod det? Hva betyr kjød? Hva står kjød? Hva betyr kjød? Her står det kjød. Det står masse stygge ord etterpå, dumme ord, sånn splittelse. Hylst deg kjød. Så her står det ånden, hva betyr ånden, ikke sant? Man liksom ta det sånn der, fordi man, altså når man blir født på ny, så er det jo, blir man jo født på ny, da man jo en liten unge. En liten unge, så må man lære seg å lese. Man må lære seg å lese, da må man starte med liksom, ja. Bø. Ikke sant? Man må lese sånn der, det er veldig tungvint, og det føles sånn der. Dette er en av de vanskeligste bøkene å lese noensinne. Jeg har lest masse bøker som er så tykke, ikke sant? Kjempeenkelt å lese. På engelsk, jeg leser så tykke bøker på engelsk. Det er enkelt. Denne boka her, på norsk, kjempevanskelig. Ikke sant? Fordi dette er faktisk, dette er faktisk ordet. Ja. Det er sannheten. Og ja, og når vi har, ikke sant, når en har lest det, og to har forstått det, så kommer den vanskeligste delen som jeg tror vi fleste setter oss fast på. Det at vi må gjøre det. Vi må utføre det. Vi må faktisk praktisere det. Ikke sant? Når vi har forstått det at vi trenger ånden hver eneste dag for å fungere som kristne, i hele tatt, så, så kan vi liksom ikke bare ja, det var fine ord. Ja, da ja, jeg forstår det. Jeg forstår det, Gud. Hva nå? Så venter man eller noe, jeg vet ikke. Kommer på ballagen helg og så blir fylt og så
Åh, det var en skikkelig god ballong I helgen. Åh, gleder meg til neste. Ja. Ja. Det jeg har lyst til å komme meg ut av det. Og komme meg inn I, eller ikke ut av det, men ha mer av det. Ja. For det handler om å få mer av det. Så at, liksom at når man kommer hit fram på ballongen helgen og sier liksom, ja, og blir fylt, ikke sant? Så bare, mer, ikke sant? Så bare, og så legger man seg ned, og så kommer man så opp igjen etter en god påfyll. Og så ballongen helgen over, og så når man kommer hjem, så det, ja, vanlig. Så det, slik går noen dager. Ja. Ja. Og, men, det... Ja, ja, det jeg vil, jeg snakker til meg selv egentlig nå, ikke sant, det det jeg gjør, så jeg må ikke få ta noen fordømmelse I at jeg driver og sier at det lunkne, jeg snakker jo om at de lunkne, dermed så har jeg lyst til å begynne å faktisk bruke mer tid på å lese og forstå det, og utføre det og bli fylt med ånden. Ja. Ikke sant? For det det står i vår åpenbaring om det å være lunken. Ja. Ja, egentlig så det ganske enkelt det med å være lunken. Fordi hvis du lunken, hvordan slutter man å være lunken og bli varm? Det egentlig ganske enkelt. Man varmer det opp. Ja. Det ganske enkelt. Og hvordan varmer man opp? Jo, man bruker noe som kalles ild. Ja. Og ild, hvis dere har forstått det, så ild det samme som ånden. Det som å bli fylt med ånden for å slutte å være lunken. Ja. Ja. Bare. Det der var det